Byens helter. Alt om varmluftballonger. Heisan, har du tenkt over hvor mange forskjellige transportmidler som finnes? Hot rods, traktorer, tog, varmluftballonger. Hallo, Anne! Hei, Gisle! Gisle har en luftballong. Denne typen fartøy er veldig lett å se, for den ser ut som en stor ballong med plass til mennesker. Ja, det stemmer. En luftballong flyr fordi den er lettere enn luft. Den har ikke en motor som en jetballong har. Det er derfor den kalles en aerostat. Hva var det du sa? Aerostat? Ja, en aerostat. Det kaller man et hvert fartøy som kan sveve i lufta og som ikke trenger hjelp av vinger eller propell for å fly. Ja, det høres ut som ballongen min. Det finnes to typer aerostater. Varmluftballonger og gassballonger. Jeg har en varmluftballong. Ja, Gisle. I dag er varmluftballonger mye vanligere. Den varme lufta som fyller ballongen er lettere enn den kalde lufta omkring den, som gjør at den kan fly. Gassballonger er fylt med en gass som er lettere enn luft, som helium. Helium? Er det ikke det som er i små ballonger som man får på Tivolia? Jo, veldig bra, Gisle. Og det er den samme gassen som løfter store ballonger. Før man begynte å bruke helium i gassballonger, så brukte man hydrogengass. Men det var veldig skummelt, siden den lett kunne ta fyr. Det er viktig å tenke på sikkerheten. Ja, det er det. Her ser vi et av de mange luftskipene som flyr ved hjelp av gass. Disse luftskipene er mye større, så de kan frakte flere passasjerer enn normale ballonger. De har også motorer, slik at de kan styres, men de er veldig sjeldne nå til dags. De mest berømte luftskipene var zeppelinene som ble brukt tidlig på 1900-tallet. De ble bygget med et metallskjelett og dekket med lerret. Luftskipene man bruker i dag er kun laget av myke ballonger. Vi kaller dem blimper. Wow! Det er så interessant! Hvor lenge har man hatt ballonger egentlig? Første gang noen prøvde å lage en var for 300 år siden. Men første gang noen fløy igjen var for omtrent 200 år siden. En varmluftballong? Men jeg synes du sa at de brukte gassballonger før, og at varmluftballonger er mer utbredt nå. Man har brukt gassballonger og varmluftballonger i nesten like lang tid. Men i gamle dager var det for vanskelig å finne godt drivstoff til varmluftballongene. Derfor brukte man nesten bare gassballonger. Varmluftballongene tok over da propanbrenneren ble introdusert i 1960-årene. Tidligere brukte man luftskipene til reiser, men i dag er det mest for moro skyld. Og de finnes i mange forskjellige farger og former. Men det er bra hvis de gjør folk glade. Naturligvis. Rabirabiru, rabirabiri, rabirabirabiru. God dag, katastrofekråka. Har du lyst til å bli med meg på en flytur? Mener du det? Selvsagt vil jeg det. Ha det, Anne. Vi tar oss en tur nå. Ha det, Gisle. Takk for at du kom innom. Det var kjempekoselig å prate med deg.